this moment last forevermore. Tonight, tonight, eternity's an open door. No, don't ever stop doing the things you do. Don't go. In every breath I take, I'm breathing you. Menneske som jeg har fulgt med, eller en artist, for de jo litt sånn untouchable når du tenåring og ikke har møtt dem, og har noe å se opp til. Mm. Fantastisk idol å ha, fordi at dette her helt nydelig dame. Takk det samme. Mm. Ja, vi hadde det kjempegøy. Høres det litt ut som at vi har vært på fest. Ja, men vi er bare litt oppspilt, for vi synes det var så hyggelig. Ja, det er faktisk det. Det var fantastisk og bra låt, og så er det litt gøy å synge med Maria, for det er sånn stålkontroll, så det er så deilig å bare legge seg under med stemmer og fyre på. Det er så gøy. Det var dritfett.